Når Konfire nå lanserer overskrivbare SIM-kort, så vi den første mobiloperatøren i Europa som tilbyr dette. Grunnen til at det viktig for deg som kunde muligheten for å bytte mobiloperatør en gang i fremtiden, om du skal ønske det. Det å reise rundt og bytte SIM-kort i IoT-enhetene dine i beste fall dyrt, og i verste fall en umulig oppgave. Dermed er du låst til samme mobiloperatør i hele IoT-installasjonens levetid. Med overskrivbare SIM-kort så har du muligheten til å bytte operatør dersom du skulle ønske det en gang i fremtiden. Her ser dere et eksempel på en smart strømmåler hvor vi bytter operatør fra Konfire til en annen operatør. Når Konfire nå tilbyr overskrivbare SIM-kort, så det basert på den nye GSMA-standarden som sikrer kompatibilitet mellom mobiloperatørene.